Det er de varsene. Det liksom spretter bortover vannflaten. Den lettheten som ligger i de geitesprangene der, som ligger egentlig og bare som en kapasitet mer i versene, de er helt avgjørende for låtas vesen. Mm. Og her, på Nærsnes, ble låtas vesen til på hytta til familien til Paul. Høsten 1982 øver A-ha her, og en dag sitter Magne og Paul og tøyser med et riff de har funnet på en gammel opptakskassett. Og jeg visste umiddelbart at nå er det der. This is it. Det var ikke tvil et øyeblikk. Det var noe på gang. Det måtte bare hentes hjem. Men vi har jo enda ikke fått svar på hva som gjør låta bra. Kan det være teksten? Det er take on me, take me on, og så er det... Nei, jeg har ikke så mye mer av teksten. Take on me, take me on? Det er jo bare, sikkert bare take on me om og om. Take on me... det var verre. Nei, jeg... Upsk! We're talking away. I don't know what to say, but I'll say it anyway. Today is another day to find you. Shying away? I'll be coming for your love, okay? Take on me. Egentlig heter det ikke take on me, det heter take me on. Og det betyr ta meg med, eller regn med meg. Take me on. Ta meg med på laget. Take me on. Men vent litt. På engelsk er det jo lett å skjule seg bak klisjéer. Hvordan blir dette på norsk? Vi snakker i vei. Jeg vet ikke hva jeg skal si, men jeg sier det likevel. I dag er nok en dag til å finne deg. Vike unna. Det handler om en mann som vil ha en kvinne, og som ikke får henne. Jeg kom etter kjærligheten din. Greit. Det ligner vel på veldig mange andre poptekster, vil jeg si. Veldig mange andre litterære tekster. Dette er jo et tema man finner i et hvert ukeblad. Så det skårer ikke høyt på originalitet, det gjør det ikke. Ta på meg. Ta meg på. Hvis vi ser på teksten isolert sett, og tenker oss at den hadde blitt publisert som et dikt eller noe sånt på et blankt ark, så tror jeg ikke det hadde vært duket for noe suksess i det hele tatt. Jeg er borte om en dag eller to. Ingen vits å si det. Jeg er stumper og stykker. Men det er meg. Som snubler i vei. Som sakte begynner å skjønne at livet, det er greit. Dette er et godt eksempel på at tekst ikke er det aller viktigste når det gjelder hva som slår igjennom, hva som ikke slår igjennom i musikkverden. Det er bra tekst, da. Og så er det bra melodi. Bare at hvis du skal skjønne låta hva den handler om, tror jeg du må lese litt mellom linjene, for det står egentlig ikke så mye om hva den handler om. Ok, så det er rett og slett her, mellom linjene, at du finner budskapet. Så da er det egentlig bare å fylle inn selv. Nok om tekst, over til musikk. Er dette her en du-låt eller en mål-låt? Ikke sant? Det kommer av at det er ingen av delene. Det er det vi kaller for dorisk. Altså en modal, gammel tonart som egentlig har mer å gjøre med gregoriansk musikk eller keltisk musikk. Kan du spille en isk-låt som ligner? Ja. Samme doriske. Kyrie, ella,
Jeg heter Håvard Hedde og så glad i deg. Samme opplegget der, ikke sant? Det selvfølgelig noe tettere I tid. For den Kyrien kom til Norge kanskje på 1000-tallet, og Håvard Hedde kanskje på 1300-tallet. Her det kanskje 1000 år imellom, men det samme linja. Det at altså bare går I ring hele tiden, som en slags, vi kaller det, responsorium, som går og går og går og går og går rundt, det viser mer enn noe annet at dette snakk om musikk som har veldig gammel inspirasjonskilde. Men spørsmålet vel fremdeles, hva den viktigste grunnen til at låta ble så stor? Det vel det tåpelige lille syntriff I begynnelsen. Den, som et sånt virus som fester seg I hjernen. Riffet et virus? Det derfor vi ikke blir kvitte? Her på Institutt for musikkvitenskap sitter en kar og forsker på hvordan og hvorfor ting gruver. Hva det ved Take On Me som gjør den til en landeplage? Den har en veldig god driv, og vi I 85, og dette her veldig bra rytmeprogrammering. Mm. Så tidlig vi kan høre på denne første utsnittet, jeg tatt fram et bilde hvor du kan se de rytmiske elementene. Vi hører bare de to første taktene. Ja, det jo veldig ærlig da, siden de starter med en trommemaskin. Hei! Vi bruker trommemaskin. Ja, for det faktisk ikke noe tvil om at de gjør. Og det hører vi jo, men vi kan også se det visuelt på dette bildet. Vi kan se at disse her, dette en skarptromme, og det en skarptromme. Og vi kan se at de så like visuelt, at det akkurat samme anslag. Og det ville en trommis ville ikke klart å spille fire slag med så like anslag. Pluss den her pustelyden som kommer. Den jo veldig stillig. Når du har trommemaskin, da kan du frigjøre deg fra de vanlige trommelydene da. Basstromme og skarptromme, hi-hat og cymbal. Ja, du kan bringe en lyd som ikke minner om trommesettet I det hele tatt. Men pustelyden jo en lyd som ikke finnes på, hvertfall ikke det I trommesettene jeg har vært borte I. Og det en annen ting med det også, det at disse lydene på trommemaskinen så definerte. De korte, og de kommer veldig godt gjennom lydbildet. Og det betyr at du kan ha ganske komplekse rytmefigurer. Som fungerer veldig bra, og det ser du ikke minst innenfor sånn hele utviklingen innenfor dansmusikken på 80-90-tallet. Denne statiske rytmen som ikke et... Den ikke statisk. Nei, ok. Den I hvert fall det samme... Den puster og levende. Altså, den puster og det samme I hver takt. ja, men det jo bare... Det at det det samme I hver takt, det noe som gjør at vi får en bevegelse, og den god bevegelsen, og den repeterer vi, og den koser vi oss med. Men vi kommer ikke utenom denne. Ja, det vil si, denne kommer vi strengt tatt utenom, for dette den aller første videoen til Take On Me. Plateselskapet, eller hvem det nå var, hadde fylt studio med sexy og lettkledde damer som skulle egle seg inn på gutta mens de spilte. Og for Paul og Morten og Magne så ble dette litt feil, og de rømte til slutt hoderystende og lattermille fra opptaket. Det holder nå, egentlig. Denne, derimot, kommer vi ikke utenom. Den låta uløselig knyttet til videoen. Jeg tror ikke den hadde fungert. Selv om vi innmari stolte av den, så hadde ikke den fungert uten videoen. Take On Me jo en av de mest kjente videoene I MTVs historie. Den var jo veldig tidlig ute med å da kombinere vanlig film med da grafikk og animasjon.